Kaupjeke fanger opp i 1-0-ledelse. Skåring ved spiller nummer 10, Siv Reagan Hickman. Kaupjeke fanger opp i 2-0-ledelse. Skåring ved spiller nummer 8, Kristi Fondenes Vangsnes. Skåring ved spiller nummer 8, Kristi Fondenes Vangsnes. Kaupjeke fanger opp i 4-0. Skåring ved spiller nummer 9, Marta Dalager. Kaupjeke fanger opp i 5-0-ledelse. Skåring ved spiller nummer 4, Anna Sandvik Gloppen. Enda en skåring til Kaupanger. Skåring igjen med spiller nummer 10, Siv Reagan Hickman. Enda!
Köpanger. Spelar nummer 7. Halema Hamilton, Fröjland. Enda en scoring av Kumpanger. Scoring av spiller nummer 5. Helena Navasete. Scoring. Spelar nummer 8. Kristi Omdenes Vangsnes. Vi spelar nummer 11, Kristin Dvergdal. Ja, da var kampen over. Stillingen til slutt var 11-0 i Kaupanger sin favør. Nå vil jeg takke begge lag for oppmøte, og dommerne var bra dømt. Så vil jeg ønske Barestrand en fin tur hjemme til.